Da var det tid for reservene del 2. Jeg går rett på med innhold. Jeg velger å starte med hva problemstillingen min er. Så skal jeg si litt om krimsjangeren, som min bok som jeg har analysert ligger under. Og så skal jeg ha en romananalyse, hvor jeg tar frem blant annet virkemidler og effekter, tema, budskap, komposisjon. Ja, det kommer vi tilbake til. Og så har jeg et svar på problemstillingen min, og kilder helt til slutt. Min problemstilling, det er hvilke likheter og ulikheter har filmen og boken Den urolige mannen. Det er en bok jeg, eller filmen, har jeg analysert i mitt forrige særemne. Så jeg begynner litt med å si litt om krimsjangeren. Kriminallitteraturen forteller som regel om forbrytelser, og da oftest drap. Vi følger en bestemt etterforsker gjennom handlinga, og eksempler på kjente etterforskere i kriminallitteraturen er Harry Hole, Kurt Wallander og Nancy Drew. Det er Nancy Drew vi har på bildet her. Første kriminalfortellinga ble trolig skrevet i 1841 av Edgar Allan Poes, og det menes at det var de første ordentlige kriminalfortellingene de ble skrevet under romantikken. I krimlitteraturen så blir man ofte kjent med etterforskeren privat og får et innblikk i personens svake og gode sider, og det spekuleres i om krimsjangeren ofte bærer preg av fantasy, siden etterforskeren og forbryteren har tendenser til overnaturlige evner. Det kommer jeg tilbake til. Jeg skal gjøre en romananalyse av boka som er gitt ut i 2009, og som er skrevet av Henning Mankell. Det er den siste som er gitt ut i Wallander-serien. Og veldig mange håper og tror kanskje det kan komme til. Henning Mankell, han ble født i Stockholm i året 1948. Han er oppvokst i Sveg med familien sin, og var gjennom oppvekst veldig interessert i å høre på de voksne snakk når det var snakk om kriminalitet, straffelover eller politikk i hjemlandet. Han ga ut sin første bok, Bergsprengeren, i 1973. Han har en stor rollemodell og far, men han døde før han ga ut sin første roman. Men selv så sier Mankell at han tror faren er stolt av han. Den første boken i Wallander-serien ga han ut i 1991. Den heter Morder uten ansikt. På bildet her så ser vi at Mankell er ikke i Sverige, men i et annet land. Og det grunnen til det er at han var mye i Afrika når han var liten, og det bærer bøkene prega. Jeg har blant annet lest en som heter Den femte kvinnen, som handler mye om Afrika. Det skulle være et lite handlingsreferat. Boken den handler om filmen om den velkjente politimannen fra Ystad, Kurt Wallander. Datteren hans, Linda, har nylig blitt sammen med stockholmmannen Hans von Enke, og de to har et litt komplisert forhold. Det spekuleres i om Linda gikk litt etter penger der. Men en dag så ringer Linda og forteller at hun er veldig bekymret, for Hans har funnet ut at Håkon, faren hans, er borte, så de ønsker hjelp fra Kurt til å finne igjen han. Han har ofte vært borte før, men ikke så lenge, og det er visst noe muffens. Han har sporløst forsvunnet. Og etter hvert så forsvinner også Louise, og hun blir noen dager senere funnet 3 kilometer unna veien i forbindelse med en annen leteaksjon. Og hennes død, den fører selvfølgelig til mange mysterier og løsninger, som gjør at etter hvert også finner Håkan von Enke i livet. Louise har altså tatt selvmord, for hun orker ikke alle hemmelighetene som Håkan driver og bærer på. Siden han gir utslag for at han kriget med amerikanerne. Men han har vært på russernes side og lurt hele familien og vennekretsen. Og det orker ikke Louise å bære skjul på, eller holde skjul på lenger. Utom hovedpersonene, vi har selvfølgelig Kurt Wallander. En karakter av egen art. Han jobber som politibetjent i Ystad, og han har løst veldig mange saker som ingen andre har funnet ut av. Han ser ut som en alminnelig mann i 50-årsalderen, men det han ser i speilet er sliten, bleik og dårlig fyr. Han tenker veldig mye over livet sitt og hvilke feil han faktisk har begått, og som han aldri kan rette opp igjen.
Han har flere negative enn positive tanker. Han er singel, men gjerne på leit etter noen å dele seng med. Han har en datter med til Linda, som han fikk med ekskona Mona. Og hun jobber også på politistasjonen i Ystad. Han har ikke helt trua på datteren i politijobben, men de samarbeider bra etter hvert. Han har en evne til å se ting som ingen andre på politistasjonen ser, og det har vist seg mange ganger at han på uforklarlig vis finner fram til gjerningsmannen eller en savnet person. Fordi han føler på seg når noe er galt, og når det er noe han burde se, så ser han det. Når det gjelder spor og sånne ting. Så der har vi jo det med at kanskje det har bare litt preg av fantasy, disse kriminalfortellingene. Wallander er ensom, og han bor ved vannet med sin brune labrador retriever Jussi, som gir ham veldig mye glede. Kurt har så mange flere krimkarakterer flere svakheter, blant annet for alkohol, og det kan ved flere anledninger gå litt utover jobben hans. Han blir blant annet utvist fra jobben i 4 uker. De 4 ukene bruker han jo på privat etterforskning i Stockholm. Så har vi Linda Wallander, som vi har på bildet her. Hun er nyutdannet politikvinne og jobber med faren sin i Ystad. Hun er nysgjerrig og glad for endelig å ha kommet ut i jobb etter utdanningen sin. Hun har ikke så mange venninner. Hvorfor, det vet vi ikke. Men hun er gift med Hans von Enke, og sammen så har de datteren Clara, som hjelper til å holde forholdet oppe. Hun er opptatt av å være med og lære så mye som mulig av Kurt sitt arbeid. Louise von Enke er moren til Hans og svigermoren til Linda. Hun er godhjertet, men også litt merkelig og hemmelighetsfull. Vanskelig å forstå seg på. Hun er visstnok alltid pent kledd med skjørt og flotte strømper og sko. Håkan von Enke er jo mannen til Louise og Hans sin far. Han er også en egen art, vanskelig å forstå seg på. Han er 75 år og har jobbet mye i militæret, og det syns veldig godt på klærne han ofte bærer, som har mange medaljonger og andre merker. Han bærer på mange hemmeligheter som han ikke kan fortelle noen rundt seg, og det er angående jobben sin. Han kan heller ikke fortelle til Hans og Linda hva han driver med. Han oppfører seg litt nervøs og merkelig rundt Kurt Wallander, og han forsvinner bare noen få dager etter at de møtes i 75-årslaget til Håkon. Og så har vi Baiba. Hun er fra Riga, og hun var kjæresten til Kurt for 10 år siden, og vender tilbake i boka, men kun for en kort periode. Hun er alvorlig kreftsyk og vil se Kurt en siste gang. Og så vender hun tilbake. Signe von Enke er en person det er viktig å legge merke til når det gjelder problemstillingen min. Hun er Hans sin søster, og Louise og Håkan sin datter. Hun er 44 år og multihandicappa. Så hun har ikke armer og ikke bein, og det er nesten umulig å kommunisere med hun. Men det er bare Louise og Håkan som vet at hun er datter av dem. Men det finner Kurt ut av etter hvert. Hun ligger stort sett urørlig hjemme i senga, har ikke mulighet til å snakke eller være i arbeid. Så har vi Herman Eber, som egentlig ikke har så mye å si. Han bare dukker opp nå og da og tar en kaffe med Kurt. Er en kompis, rett og slett. Miljøet i boka er skrevet i den svenske skjærgården ved Hersfjorden. Her lever Kurt Wallander med hunden sin, og romanen beskriver lange kvelder langs strandkanten, enten med Jussi, Linda og en gang Baiba. Andre deler er skrevet i storbyen Stockholm, som vi ser på bildet til venstre her, så det er store kontraster mellom hvor handlingen utspiller seg. Her bor Kurt på hotell og lar seg irritere av alt bråket byen har å by på. Ja, litt om språklige virkemidler. Tema og budskap. Tema er kriminalitet og etterforskning, selvfølgelig. Og i tillegg til disse temaene så møter vi på familieforhold og kjærlighet, fordi Kurt møter på mange hverdagslige problemer, både i og utenfor jobben. Blant annet så blir han bestefar for Clara. Det er jo ikke noe problem, men det er familieforhold. Og han møter ekskjæresten Baiba, som vender tilbake og forvirrer ham veldig. Romanen åpner med en prolog, som begynner sånn her. Historien begynner med et plutselig raseriutbrudd, men like før hersket det morgenstillhet i de svenske regjeringskontorene, der episoden utspilte seg. Det åpner veldig spennende. Spenningsutbrudd.
Spenningskurva, den begynner jo på topp, da med den prologen her, og går ned mot midten, og så skyter den til topps mot slutten av boka. Noe som er typisk krim. Da står Wallander på Svaberget med Håkan von Enke. Han har funnet han, og han, Håkan er så lei av disse løgnene og det han driver med, så han setter seg på bakken og trykker av. Skuddet ljomer utover havet. I samme øyeblikk faller han over ende med ansiktet fullt av blod, sier boka. Det er flere vendepunkt, og ett er allerede ganske tidlig, for det er da Kurt finner ut at han har lurt av Louise von Enke, for han skal liksom hjelpe hun å finne Håkan, men egentlig vet jo hun hvor han er, så hun lurer jo bare Kurt. Så når han ikke kan samarbeide med Louise, så må han begynne etterforskningen på nytt og se saken fra nye sider, med nye vitner og hjelpere. Et nytt vendepunkt kommer i Kurts liv da Baiba fra Riga kommer på besøk og følelsene blusser opp igjen. Etter dette så leter ikke Kurt etter nye damer som han gjorde før Baiba, men han venter heller på henne. Så boka sier at han følte en sorg og en smerte som nesten ikke var til å holde ut. Høydepunktet er på avslutninga. For det er veldig typisk Wallander-bøkene, og det gir effekten av at man nileser seg gjennom boka for å finne svaret på hvem som er kriminell her, og den som kommer mot slutten med stor spenning. Du klarer ikke å legge fra deg boka de siste 50 sidene. Handlingen går kronologisk, uten frampek eller tilbakeblikk. Det er med på å bygge opp spenninga, og den kommer på slutten. Vi er jo like langt som hovedpersonen i handlingen, og vet hverken mer eller mindre enn de. Fortellemåte. Det er skrevet med handlinger og replikker, og det er mye bruk av dialog, for eksempel denne mellom Kurt og datteren Linda. Hvordan skal jeg kunne huske Baiba da, Kurt? Du har jo hatt utallige forelskelser. Kurt svarer, ifølge moren din var en latinsk prostituert. Bruken av replikker og dialoger gir for min del en effekt av at historien er mer levende da jeg hører og gir personene hver sin stemme. Fortelleren er både autoral og allvitende, og det er fordi at den er autoral er fordi den ikke har en stemme i handlinga, men også allvitende fordi den vet nettopp hva hovedpersonen tenker. Men siden vi kun vet tankene og følelsene til hovedpersonen, så blir handling og replikker viktig. Vi vet jo ikke hva de andre personene tenker. Og det gir effekten på at vi blir nysgjerrige på hvor de forsvunne befinner seg. Og hva Baiba tenker om kjærlighetsforholdet til Kurt. Det er brukt veldig mye kontraster som et språklig virkemiddel. Mankell er konkret og refererende fra virkeligheten og bruker få språklige bilder. Derimot så er det mye kontraster i handlinga. Kurt Wallander og Håkan von Enke er jo, da kan vi gå tilbake til bildet av Kurt. Veldig forskjellige. Kurt er en person som skal finne ut av sannheten, mens Håkan han skjuler en sannhet. Kurt liker seg i stillheten på landet, og Håkan best i byen. Her ser vi Stockholm og Ystad. Kurt han er ikke så veldig glad i å ordne seg, og eier så vidt ei skjorte, mens Håkan trives best i uniformen sin med staselige medaljonger og sånne ting på. Så er det jo kontrast mellom Kurts to kjærligheter som blir nevnt i boken, og det er ekskjæresten Mona og Baiba. Mona er den første kjærligheten, og Baiba den siste. Mona er alkoholiker, og Baiba er imot å drikke alkohol. Kurt vil ikke se mer til Mona, men han savner Baiba. Vi har også kontrast mellom liv og død. Både Håkan og Louise dør. Og disse kontrastene gir effekten av spenning og dybde. Håkan hadde jo ikke vært en mann av stor interesse hvis han hadde oppført seg som Kurt Wallander, for da ville vi lett gjennomskue han gjennom felles trekk, tanker og interesser. Men de er jo helt forskjellige. Litt om aktualitet. Boka er aktuell i dag. Det er jo gitt ut så sent som i 2009. Og filmatisert i 2013, så grunnen til at den meningen er aktuell er fordi den tar opp viktige poenger, som at lyver du, taper du. Er du utro, som Louise faktisk er mot Håkan, så taper du, og er det noe du ønsker, så gjør du det. Kurt og Baiba vil være sammen, men på en eller annen, av en merkelig grunn, så velger de å ikke være det.
min personlige opplevelse er at